enkelt. Altså du tar puta. Og så får den ny luft i seg, og så kvitter den seg med fuktigheten, ikke sant? Gi den litt bank. Litt juling, men veldig sånn kjapt da. Rolig kjapt juling. Bare en liten sånn dask dyne. Da har vi ligget her og blitt svette og varme i løpet av natta. Da rister vi den opp, snur den, sånn at nattas fuktighet kommer opp, og så den klar for en ny dag. Så hvis det ikke regn eller veldig fuktig, så på klare dager så det surt å henge det ut. Ellers så det jo å unngå liksom støvsuging og sånne ting, bare rist. Og det viktigste liksom å få kvittet seg med fuktigheten, så lufte soverommet. Det hjelper masse det også på dyner og puter. Hvis det kommer frisk luft inn, at du får ut fuktigheten som fra natta. Det ikke så mye som skal til. Disse enkle triksene med å få luft inn i dyner og puter gjør at produktene varer mye lenger. Det øker levetiden betydelig. Og så det veldig avhengig da, om man varm av seg eller ikke så varm av seg i forhold til hvor lenge man kan forvente at man har produkter. Dyner, 10 år, helt uten problem. Yes, vi kan.